I Lier kommune så vi, som i mange andre kommuner, at vi har ungdommer som strever i hverdagen. Vi kunne se det på ungdataundersøkelsen, i folkehelseprofilen og i elevundersøkelsen. Og dette ønsker vi å gjøre noe med. Vi kom i kontakt med Trygg av Natur, som hadde et veldig godt opplegg som vi tenkte ville passe godt for Li-ungene, men vi hadde ikke finansiering. Da kom Ferd sosiale entreprenører på banen og sa seg villig til å kunne være med og delfinansiere. Så vi utarbeidet effektkontrakt. Og i den kontrakten så skulle vi tilbakebetale deler av beløpet hvis vi greide å oppnå det resultatet vi ønsket. Og det vi virkelig ønsket er at alle ungdommene våre skal kunne gjennomføre videregående skole og mestre livet sine som voksne. Vi utarbeider den kontrakten, og vi har hatt naturskole nå siden 2019. Nå har vi egne naturveiledere, for det har vært viktig for oss å få den kompetansen i egen regi. Den beste følelsen er mestringsfølelse. Da. At du finner ut at du klarer ting du ikke visste at du kunne. Vi møtte mange sosiale entreprenører rundt i hele landet som har nye løsninger for mennesker som virkelig trenger det. Men de sliter med å få innpass i et marked der ute. Og der kan vi som sosiale investor, vi kan utgjøre en forskjell ved at vi kan avlaste kommunenes risiko, gå inn og betale for et prosjekt og få tilbakebetalt kun hvis resultaten i aktiviteten blir sånn som vi hadde planlagt for. Hvis jeg skulle ha fortalt andre folk om hvordan det var å være her, så hadde jeg i hvert fall fortalt om du kan nesten gjøre hva du vil uten å bli kjeftet på eller noe. Selvfølgelig, det er noen regler om å være snill mot hverandre og sånn. Men her så blir du satt så mye pris på, her får du så mye tillit at du har ikke lyst til å på en måte være slem mot noen.